Det kanskje noen her som vet det, men jeg jo kjent for å ikke være så veldig, veldig glad i å fly, da, for å si det sånn. Jeg innrømmer det, jeg har skikkelig flyskrekk, og så jeg ser ut som jeg har en helt annen legning hvis det blir turbulens. Det ja, det ikke kødd, en liten sånn vipp på vingen. Og det har ført meg opp i så mye pinlige situasjoner, da. En dag skulle vi opp og skulle ha show i Honningsvåg. Det noen folk fra Honningsvåg her? Nei, sånn hørtes ut når jeg spurte der oppe også. Det jo ingen som derfra. Men der skulle vi ha show, da. Og jeg vet ikke om dere vet det, men det er veldig langt til Honningsvåg. Altså, det omtrent så langt. Du kommer nesten ikke lenger i Norge. Det liksom, de har, ja, nå har de helt annen årstid og klokker og alt sånne ting der oppe. Det veldig langt. Så jeg grua meg når jeg skulle fly opp dit. Jeg bare, å fy faen, åh, det tar jo 7 timer eller hva det er for noe. Og, ja, det sant. Og du får jetlag, det veldig langt. Og til Tromsø så gikk det veldig bra, for da fløy vi en sånn SAS-maskin med vinger og motor og sånn. Så det var ikke noe, problem. Men når vi skulle videre til Lakselv med mellomlanding i Alta, så måtte vi fly med videre. Og jeg vet ikke om dere har flydd med videre opp i Nord-Norge, men de små, ass. Se på den kroppen her, det ikke noe Widerøe-kropp som står på scenen. Vet du, jeg følte når jeg kom på det flyet, jeg følte at jeg tok det på meg, så lite var det flyet. Jeg tenkte bare sånn, her kan jeg løfte opp og løpe i gang selv, det så... Og det, i hvert fall etter hvert så tok vi, og det hoppet og spratt, og jeg hylet og hang i gardinen, og var helt jævlig. Men så begynte vi å nærme oss, eller liksom vi begynte med sånn nedstigning ned mot alt, og jeg synes vi gjorde det på en veldig sånn fornuftig måte at det virket kontrollert, da. Så jeg tenkte sånn, ja, det kan gå, ja, vi kan klare. Og så kommer vi lenger og lenger ned, vi bare noen meter over, jeg kan se rullebanen under oss, men da gir kapteinen full gass og tar av igjen, da. Ja, men jeg ble veldig frustrert, for jeg var veldig ferdigflytt på det tidspunktet, for å si det sånn. Og, jo, men jeg tenker sånn, det greit, det mindre steder opp, men for å være makant til mellomlanding, da. Vi var ikke neppå engang, liksom. Jeg var, dit i Alta, hopp ut til høyre, altså, jævlig sturslig. Men det var jo ikke det, da. Det tok jo bare noen sekunder, så kom jo kapteinen over høyttaleren. Og ja, og forresten, bare at de bruker høyttaler på det, fordi det er jo en vits. Han kan snu seg sånn og prate med oss, liksom. Det er som om vi sitter i bilen med unga våre og sier, det er en melding til de barna i baksetet, melding. Og så fikk jeg meg et par sjokk, for selv der oppe i tjukkeste Finnmark, så viser jeg at flykapteinen også der oppe var fra Oslo Vest. De snakker på litt sånn måte, det høres som de grer seg håret samtidig. Det er noen, det er en kaptein, han, 12 grader der. Og helt så klart Philip med PH da, for de har jo ikke F på den siden av byen, så det er... Og så sier han, det er det første han sier, ja, god aften, min damer og herrer, dette er kapteinen, som kanskje noen la merke til, så landet vi ikke. Og bra du sa fra, vi akkurat er feil med å gå ut, vi nå kjenner oss. Og så sier han også det, som ikke en med flyskrekk vil høre da. Dette skyldes ekstremt vanskelig landingsforhold i alt det der, med sterk sidevind med orkan i kassen, men bare sitt rolig fastbent. Vi skal snart snu flyet, og så skal vi prøve en gang til. Prøve? Hva faen? Prøve? Jeg har ikke betalt 5 000 for at du skal prøve å få oss ned igjen.